Da får vi flytte oss bort til benken, fordi her da får vi se da om jeg får til dette her. Kanskje ha sånn hørselvern da. Ikke vi risikerer er jo at den skal sprekke i bakkant. Så ja, jeg får følge meg, for hvis denne typen der kommer ut først, så vet jeg hvor midten er. Nå er nesten litt ut av fyr, den her. Da kom det ut der, så da vet vi hvor midten er. Da snur jeg denne her. Da borer jeg fra andre siden. Ok. Haha! Fantastisk! Da var det ett hull. Og så skal vi ha hull i den andre da. Men hull er fint da. Det skal den ha. Prøver vi på ende nummer 2. Jeg skal ha et gassmaske på dette her. Da var det lite hull her. Uten å ta fyr på alt som er. Se her! Da var det 2 med hull som ikke treffer hverandre helt, ser jeg. Hvis jeg justerer litt, så. Så det, hvis jeg bare pusser den litt ned, og pusser den litt, så er det veldig god idé. Ta-da! Tenkte å pusse flaten litt før jeg monterer den. Så da bruker jeg pussemaskin da. Da tror jeg vi er fornøyd. Nå skal jeg bore høl før jeg skrur.
Da bare tror jeg borer mens jeg har den oppå her. Skal vi se. Nå får vi se om vi finner den, for da har jeg tenkt å bruke skruer, treskruer som er 3 ganger 3, nei 3 ganger 30. Jeg håper de ikke sprekker. Skal vi se da, vet du. Jeg skal skru på skruene først. Ok. Det er den vi treffer før da, det er jo... Jeg traff i hvert fall. Det var en side, men da tror jeg må flytte meg for å få gjort sånn. Da gjør vi det samme her, skrur ned skruene først. Og så prøver vi å feste. Skal vi se. Se her, dette er jo en begynnelse. Sitte fast gjør må. Da var det sidene da. Vi trer de nedi her. Vi får ta en av gangen. Der. Det ser ut som den er ganske rett. Så da får vi sette på bor igjen. Vi fester den her nede først. Nå hadde jeg bare en drill her, så nå må jeg bytte. Det er jo veldig tungvint da. Jeg vil gjerne feste den skruen før jeg borer nytt hull og fester den øverste. Inni hodet mitt så tenker jeg at det er lettere å justere her når jeg festet den. Det er en fordel å skru riktig vei da, så man får festet dette bare også. Prøver der. Det var den ene, og så den andre. Han bomma litt her, ser jeg, med at den skrår litt mer ned her enn her. Men det kan jeg faktisk løse med å bare slipe den her litt grann. Ja, det synes jeg var fryktelig lurt. Da går jeg og gjør det. Så kunne jeg sikkert slitt den litt min til, men det ble i hvert fall ikke overgangen så voldsom. Da har
jeg lagd en liten verktøykasse til en liten tass på 2 år. Så det jeg mangler nå jo da håndtak. Så da skal jeg se om jeg finner noe jeg har liggende et eller annet sted. Men jeg fornøyd faktisk. Så får vi se da. Om det plass. Jeg får gå ut og se om jeg finner noe jeg kan tre gjennom her til håndtak. Så det ut og leite da. Da fant jeg et gammelt kosteskaft som var knekt. Så da kan jeg bruke det. Men det jo for tjukt til inn her. Men det kan vi bare pusse ned, tenkte jeg. Så jeg tenkte å bare pusse den litt sånn jevnt, så at den bare blir tynnere i hver ende. Så se om jeg får til det. Hørselvern. Hadde den et håndtak på. Og så tenkte jeg bare finpusse den med litt sandpapir. Da det ikke noe flis å få i fingrene når jeg gjør sånn, og det jo greit for en sånn liten barnehånd, og ikke skade seg av ting han får. Sånn, da sier jeg meg ferdig med håndtaket. Aha! Jeg fornøyd. Da skal jeg bare gjøre den helt ferdig. Så får vi se hvordan sluttresultatet blir. For nå begynner jeg å få det litt travelt. Men da skal jeg finne frem det jeg skal bruke til siste finpuss, og så får vi se det endelige resultatet etter hvert. Da det her slipemaskinen jeg skal bruke, og den ganske kraftig, så jeg føler jeg trenger å holde med begge hender. Så for at denne her ikke skal fly veggimellom, så skal jeg sette på en tvinge. Så da det bare å starte. Der. Da sier jeg meg fornøyd. Så da, planen nå å brenne den, så at den får en sånn fin, mørk overflate. Jeg bare tenker litt hvor mye brent jeg vil at den skal være. Da har jeg tatt av den ene siden, og så tok jeg under, siden den lå så fint til. Og så skal vi fjerne klossen, så får vi se. Og grunnen, jeg vet ikke om jeg sa det, men grunnen til at jeg la klossen var fordi at jeg ikke ville ha sånn brent der jeg skulle skrive navnet. Jeg lurer på om jeg skal reise den opp. Sånn. Da fortsetter vi. Der tenker jeg, vet du, jeg synes han ble ganske fin, da. Så det å ta den med inn og fortsette inne med litt finbrenning på navn. Da har jeg lyst til å gå og sette meg inn i varmen.
Jeg fant jo ut at jeg kan ikke gå inn enda, fordi den her jo litt lealaus. Så da fant jeg ut at jeg må bore et hull på hver side her. Og så sånne små trepinner som jeg har tenkt å slå ned, som skal holde dette på plass. Det alltid mulighet til å jukse litt grann. Nå har jeg fått ristet den litt til. Så tar vi litt lim oppi hullet. Og så har jeg en treklubbe. Da får vi se da. Da tenkte jeg å bare kutte den der tappen litt. Så da putter jeg en treflise nedi her. Og så har jeg her funnet en sag. Og så bare sånn sager jeg av. Sånn. Det var den siden. Så der. Litt bevegelse det bare fint å ha. Sånn. Nei, men da tenker jeg kan gå inn og gjøre den helt ferdig. Da vi inne. Så nå skal jeg skrive navnet på kassa, og så skal jeg brenne det etterpå. Jeg må skrive med blyant. For jeg tar ikke sjansen på å brenne rett på, uten å jukse litt først. Jo, jeg får bare si meg fornøyd. Ok, da det bare å begynne. Og nå har denne her ligget og blitt ganske god og varm. Så da det tar jo litt tid, og så må man jo være litt nøye også. Så har du en kvist her da, vet du, da det liksom, da hopper den og spretter litt. Og lever sitt eget liv, og så har jeg en S her. Det jo noe med det når man jobber med treverk, så det har jo sine former og linjer. Så når vi vil en retning, så vil treverk at vi skal en annen retning. Så kan det ryke litt. Men jeg synes ikke det så mye røyk at jeg har behov for noen maske av den grunn. Jeg greide å lage den der pen litt for høy. Så alltid greit å ha litt sandpapir liggende, i tilfelle man må ha bort litt av den blyanten. Sånn, jeg tror jeg skal si meg fornøyd. Og så det liksom litt sånn forskjeller og ja. Ja, men jeg synes dette blir fint. Og så skal jeg snu den, og så skal jeg skrive fødselsdatoen og brenne inn det. Da får vi begynne å brenne. Og da har jeg valgt å ta datoen, ikke når han ble født, men når han fylte 2 år. Det føler jeg veldig konsentrert. Nei, uff. Jeg tror jeg skal bare si meg fornøyd, ja. Ja. Jeg tror det. Faktisk. Sånn. Da var gaven ferdig. Og jeg veldig spent på hvordan han vil like denne her. Så nå skal jeg pakke den inn. Sammen med verktøyet selvfølgelig. Og så har jeg jo strikket en liten genser med traktor på. Som også skal legges med. Og det jo veldig stas for en liten gutt.
Men da håper jeg at dette kan inspirere andre til å lage en liten verktøykasse også. Legg gjerne igjen en liten kommentar på om egne prosjekter, eller om, ja, kom med noen gode tips til meg for eksempel, eller om det noe dere lurer på. Så jeg takker veldig for at dere har sett på, og gjerne abonner hvis dere liker det dere ser. Så ja, da takker jeg for nå. Ha det bra! For den her ikke noe å ta med seg inn i et hus. For man må være litt sånn forsiktig med gass. Og at det holder på i et godt ventilert rom eller ute. Og nå vi ute i et verktøyrom med god lufting, og døra oppe. Så ja, jeg følte at det var ganske trygt å bruke den her.